Jeg lurer på om jeg skal søke folkehøyskolen neste år. Jeg ser du søker etter en folkehøyskole som passer for deg. På min folkehøyskole har vi alt, og litt til. La meg gi deg en liten rundtur. På kajak- og klatringlinja liker de best å være utendørs. Og da er det ofte at de koser seg rundt bålet. Skal vi prøve å sette over til dem? Hei! Hvordan har dere det på tur? Akkurat nå så er vi på fottur i Lomsavikten nasjonalpark. Og hvordan er stemningen på turen? I dag så er stemningen på turen kjempebra. Hva har dere ellers gjort i år? I år så har vi blant annet vært på bredtur på Svartisen. Og vi har også tatt et havkajak på Ringgangskysten. Men nå må vi dessverre komme oss videre. Ha det bra! Og vi må videre. Nå står vi ved døra til gymsalen, der idrettslinjen helt er. La oss gå inn og sjekke hva de driver med. Sånne her ting er de helt med på idrettslinjen. Og her kan dere se hva de også gjør. Inn her sitter elevene med Work at Stage og gjør seg klar til kveldens forestilling. På Work at Stage jobber de med mange forskjellige oppsetninger i løpet av året. Blant annet forestillinger basert på manus, improvisasjonsteater, teatersport og performance. Og mye av det reiser de også rundt med. Men teater fungerer ikke uten alle dem som jobber med lyd, lys og scene. I tillegg til samarbeid med Work at Stage har lyd, lys og scenelinja mange oppdrag rundt om på Helgeland. Og så er det selvfølgelig dem som styrer showet når Work at Music har konserter eller er i studio. Og faktisk så har Work at Music konsert akkurat nå. Jeg må stikke. Jeg håper å se deg til høsten. Nå vet jeg hvor jeg skal.